nå står jeg altså her med løpemarsjen vi har. De fleste innbyggende Ullensaker tror jeg setter veldig pris på at det er løyper i nærområdet. Vi har GPS i maskin, så alle kan bare gå inn på skispor.no og se hva som blir kjørt. I fjor var det jo utrolig flott vinter, så da var det mye folk ute løypene. Og det er jo veldig koselig at veldig mange er ute da, og bruker løypene våre. Vi kjører jo både liksom Nordbymoen over til Algarheim og den veien, og vi kjører over til Borgen Kløfta, og vi kjører rundt om sand og der da. Problemet i fjor var jo at det var veldig mye snø, så det ble mye nedfall. Så vi brukte veldig lang tid på å komme gjennom løypene mye. Mye motorsag og sånn, det hang jo trær nede, så noen ganger så du jo ikke løypene. Så i stedet for å bruke en time til Algarheim, så brukte jeg kanskje fire-fem timer da, for å komme dit. Så det er en utfordring mange ganger, selv om det er fin vinter da. Men kjempefint, altså det blir mye finere løyper når det er ordentlig med snø. Det blir løyper for de fleste, så jeg er spent på denne vinteren. Jeg håper det blir litt i vinter også.